deg, nå sitter jeg her med Håkon Henriksen, og du er jo aktuell nå med en utstilling som snart åpner på Vil du fortelle litt om hva slags utstilling vi kan vente oss der? Ja, det er egentlig to utstillinger. Ja. Den ene hovedutstillingen heter Sailor Song. Mm-hmm. Og den er jo da en slags fabel på mange måter, eller egentlig den er en fabel om, som kan tolkes i mange retninger. Og den er jo figurativ, så jeg jobber jo nok så helt figurativ. Og den har da bilder og stemninger med både båter og landskap og mennesker i forskjellige situasjoner. Og jeg liker at en utstilling er sånn at den enkelte tilskuer kan legge sitt inn i den. Det er ikke noen føringer liksom at her må du begynne der og sånn og sånn, men man kan tolke de forskjellige bildene i forhold til sin egen personlighet og opplevelsesbakgrunn og så videre. Det synes jeg er interessant med utstillingen. Ja, men det er jo det, for det er jo litt, alt det vi har opplevd tidligere i livet er jo med å forme hvordan vi mottar kunst og opplevelsene. Riktig, riktig. Men Sailor Song, jeg liker titlen, men hva tenker du, lista? Det høres ut som ja, så bra. Jeg har jo vært svømmende seilt i 10 år. Mm. Det er jo, altså den har ikke noen direkte referanse der, men litt av det er at jeg likte titelen. Mm. Det er jo da stjert, kan du si, fra en bok av Jack Kerouac, tror jeg. Ja. Ja, ja. Som heter Sailor Song. Den har ikke noe direkte med den boka å gjøre også, men bare titlen, jeg likte liksom titlen. Den tegneren høres ut som den passer bra, men hva tenker du omgivelsene da, lista, betyr for utstillinger? Det høres ut som det passer sammen. Ja, lista. Ja? Jeg tenker den er jo midt i blinken og har det der. Det er jo et maritimt miljø, kan du si, vel på lista. Og ja, man falt ut. Hva var det jeg skulle si? Ja, jeg tenker lista og Sailor Song, det høres jo ut som det passer bra å ha en sånn type utstilling. Ja, ja, jeg synes også det, at det gjør det. Og altså hvordan man skal tolke utstillingen, det som jeg sa i start, det er jo opp til hver enkelt. Mm. Og jeg har jo, så det som jeg brukte som plakat da, er jo en tekstspiller i Frankrike som sitter og drar for sitt konsertina. Ja. Og det har jo ikke noe sånn direkte ved seil, men det kan liksom passe som en plakat da, det tenkt. Og ellers så er det jo alt, altså fra, det er jo en gjengangetype der, kan du si, som er litt sånn at han har campingvogn, men han har ikke bil. Oh, ja. Han går og slipper med den her campingvogna ute på lista. Originalen til den, altså utgangspunktet, den er jo en campingvogn som jeg fant stor parkert på en gård ute på lista, som en sånn klassisk type campingvogn. Og den går igjennom hele den serien. Hva gjør han med den campingvognen, og hva skjer? Han kommer opp i masse rare situasjoner, hvor han plutselig befinner seg i en annen tidsalder med et engelsk krigsskip som holder på å bli satt på land, og så videre, før han liksom har gjort runden da, og rusler tilbake til campingvognen. Du har i hvert fall brukt masse kreativitet som kunstner. Fantasien på topp, skjønner jeg. Men vil du si litt mer om hva som driver deg som kunstner, eller inspirasjonen bak? Ja, det er jo flere ting. Men sånn som i et tilfelle er det også det at det ene bildet fører til det andre. Mm. Når det har begynt, så der kan det være en kobling. Så lager jeg et bilde til, og da ser jeg at ok, her kan det være en kobling videre. Så det hender at det skifter litt retning underveis. Men jeg synes jo det er noe, for det er jo fabulering dette her, som er illustrert, kan du si. Ja. Så, ja. Du er en historieforteller.
Du er en historieforteller. Men, ja, sånn i den sammenhengen. Eller, ja, jeg synes det er en, for meg en viktig del av det. Å ha en slags story i bildene. At de kan tolkes, ikke alltid da, men at de kan tolkes utover det og bare være avbildninger, for eksempel gjenstander eller natur eller det ene eller det andre. Mm. Det er jo den utstillingen. Så har du den andre som heter Vandrere. Mm. Det viser de jo parallelt på lista da. Og den har utgangspunkt i noe som heter flyttblokker. I geologisk sammenheng så på 1800-tallet så var det mye diskusjon og krangel blant geologer om dette her med flyttblokker. Hvordan de var havnet, så man fant ut at det lå svære steinblokker, som det gjør overalt her, som ikke hadde noen sammenheng med den lokale geologien. Så de måtte ha kommet fra et annet sted. Hvordan hadde de kommet dit? Og da hadde du to sånne hovedteorier som kranglet fælt. Den ene var den affluviale, og den andre var den glaciale. Altså noen mente at de var kommet med den store flommen, syndflommen eller noe sånt, og ble flyttet, og andre mente at de hadde blitt flyttet hit av isen. De glaciale vant jo til slutt da, hvor det er jo det som har skjedd, altså de har jo blitt fraktet med isen. Og det flyttblokker, ja, så det tar for seg sånne typiske steiner i naturen, som man kan si er det. På forskjellige steder på Sørlandet, det er lokalområdet, noe er på Bragdøya, noe er på Lista, og bort igjennom sånn. Ja, det er hovedsaken der. Og jeg gjengir jo på en figurativ måte, da, sånn at det er jo nok så, min stil da, er jo nok så eksakt, at du, hvis det ser ut som en stein, så er det en stein. Ja, ikke sant? Ja. Det er alligevel litt sånn mysterie bak, og i hvert fall debatt om hvordan det går. Ja, jeg synes det er interessant det. Og den heter Vandre da, og det er jo det at de har jo vandret. Mm. Og nå, vi har de her, jeg har skrevet litt i dikt om det, men det husker jeg ikke i huet, men det er med i utstillingen. Mm. Altså vi har de jo her og ser på de som veldig permanente. Når vi er ute og fisker eller med båt, så kan vi bruke det som med for å, det var den der, ikke sant? Men det er jo bare i vår tidsregning. De har jo vært overalt og kommer til å fortsette med det og flytte på seg når vi ikke er her lenger. Så det er jo også sånn tidsfenomen da. Vi har en tendens til å regne alt utifra vårt livsspenn og tenke på det som mer eller mindre evig. Sånn er det jo ikke. Det er ikke det. Nei. Men du, det er jo ikke bare disse to. Du er jo i tillegg del av en gruppeutstilling på Meta Hansen-huset i Lillehammer i høst. Som heter Metanoia. Ja. Mye gøye navn her. Men ja, det var jo van Reinen som initiativ til den. Altså han har tatt utgangspunkt i en utstilling han har med lavd på 90-tallet som vandreutstilling. Som egentlig hette Horisont da, men titelen ble strålig i siste liten av Kjell Nupen og Paul Helge Høyden, så vi måtte forandre. Oh, ja. Ja. Kunstnere stjeler fra hverandre ofte. Ja, jeg har skjønt det. Jeg har hørt forfattere fortelle det også, at de stjeler som ravner liksom fra andre bøker. Lasso sa jo for eksempel at amatører kopierer kunstnere stjeler. Ja, ikke sant? Ja, ja. Så det har litt... Anyway, den Metanoia da, er jo på en måte utgangspunkt i den utstillingen som dreier seg om fokus på miljøet, og hva vi gjør med miljøet, og hvilke konsekvenser det har, og så videre. Mm. Og det er jo da bare en 3-4 dagers event. Ja. Med både forfattere og bildkunstnere. Mm. Jeg er bare en av de. Du har Barbro, Raren er jo en av de andre. Og Sam, det er ikke etternavnet henne, som er sammen med Jon, og hun er også med på den. Mm. Med tegninger og greier. Og så har du Trond Skog med keramikk. Ja.
Og så kommer Paul E. Salvesen inn med litteratur, og ja, det kommer flere som ikke jeg husker i huet helt nå. Paul, nei, ikke Paul Helge Haugen, men han, han på Jæren, broren til Bildhuggen, som nettopp døde. Ja. Nei, vi får finne... Han er jo poet, dikter. Han kommer antagelig, muligens ikke være der selv, men bidra. Så blir det noen film som er relatert til emnet. Litt av hvert sånn. Jeg har ikke hele programmet i huet, men det blir en 4-dagers event. Så. Ja. Jeg stiller bare med utstilling av bilder. Mm. Men det er jo, alle disse utstillingene du er aktuell med, kommer jo nå i en spesiell tid da. Det har jo vært en spesiell sommer med pandemien, koronaen. Det har det. Det har det. Og for min del så har det vel vært litt sånn at det har gitt mye fred og ro. For at hele greia er gått i stå. Så man trenger ikke stresse rundt å delta i det vanlige rotteræset i hverdagen. Så personlig, det er jo veldig egoistisk, men personlig har jeg ikke noe å si på det. Jeg synes det er helt greit. Men det er mange som sier det, og kunstnere har pratet med, at det er ting de håper vi kan ta med oss og ta lærdom av videre. Har du noen tanker om det? For eksempel om kanskje det er tid, tempo? Det er jo et kraftig signal til menneskene om at den måten vi lever og innretter oss på ikke er holdbar i det hele tatt. Og vi får det midt i fleisen. Ja. Dette er lite sånn, men vi får flere, og det har vært flere før. Og det kommer bare til å øke. Vi må legge om livsstilen ganske kraftig. Og si at vi lever på en planet som har sine begrensninger. Og vi kan ikke utvide de i det hele tatt. Så vi er nødt til å greie å tilpasse oss det. Ellers så blir det bare krøll. Veldig sant. Mm. Men til slutt, denne utstillingen er jo en del av, det er jo jubileums, 40-årsjubileumsåret til Agder Kunstsenter, som er en av de tingene du har vært med å starte. Ja, vi startet jo i sitt tid, Kjell Nupen var jo veldig aktiv der. Og startet det ut fra Myren Grafikk, hvor vi stablet på beina den første vandreutstillingen. Mm. Og så ble det liksom utvidet gradvis da, med fast ansettelse av Torid Runden, som var den første som jobbet der. Ja. Og sånn, så og det har jo, må si, vært vellykket. Det var jo en periode der hvor det var litt sånn, hva skal man si, det var en greie med å etablere kunstnersenteret i, det heter kunstnersenter egentlig, fordi at det skulle formidle kunstnerne. Mm. Så det, vi var veldig sent ute, det ble startet kunstnersenteret i hvert fylke omtrent i Norge, og Sørlandet kom relativt sent på banen da. Men siden det har vært vellykket, det har gått litt opp og ned. Men nå er det veldig bra aktivt og oppegående, synes jeg. Agnes gjør en kjempejobb der. Ja, vil du si en hilsen i anledning 40-årsjubileet? Hæ? Har du en hilsen til kunstsenteret i anledning jubileet? Ja, jeg vil si gratulerer, og det har gått som sagt i bølgedaler, men nå fremstår det som sterkere og mer aktivt enn noensinne, så hold frem som du stevner, vil jeg si da. Ja. Det var noen fine ord. Da tenker jeg at vi skal avslutte denne samtalen. Så må du bare ha tusen takk for praten. Ja, så prats vi igjen. Ja, ok.